og snart skuespiller. Den første sangen du har valgt å framføre, Sigvart, den har en spesiell forhistorie. Ja, ja, den har jo det. Jeg så du hørte du sa skuespiller. Jeg fikk liksom litt sånn prestasjonsangst. Ja. Ja. Nei, den første sangen er vel det mest spesielle av de forhistoriene mine. Den er egentlig ganske trist, for det var 5 år siden, og det var på nyttårsaften. Og det var da svogeren min døde. Og han døde om kvelden. Og når vi kom ut på trappen, sånn i 11:30-12-tiden, så var jo rakettene begynt å fyge opp og markere det nye året. Og vi sto jo der i en virvar av følelser. En blanding av sorg og en absurditet. Og en visshet om at livet går videre, uansett hva du gjør. Og derfor var det at denne ble skrevet til søsteren min, denne sangen. Thank you.
Ja, den rører ved et helt følelsesregister. Ja, den er litt spesiell. Jeg var jo alltid, jeg var litt i tvil om jeg skulle komme inn skal fortelle om bakgrunnen for den. For dette, det er klart at det, i feil medie så blir det veldig sånn pornografisk. Men jeg fant vel litt hvert ut at jeg syntes det var kanskje viktig å si litt om hva den egentlig handler om da. Den fikk en helt ny dimensjon for meg i hvert fall. For i utgangspunktet så tenkte jeg at det var rett og slett om et forhold. Ja, og det er jo for så vidt alvorlig nok, altså, men det går enda litt ned. Mm. Tenker du noe over det livet du lever, hvordan du vil leve det? Og nei. Nei, det er det med deg da. Jo, hjelp meg, det er jo det. Men jeg er jo en grubler. Jeg tenker liksom sånn om livet at vi har fått utdelt visse arbeidsoppgaver av vår Herre da, som vi skal prøve å løse. Og de oppgavene, hvis vi ikke takler de skikkelig, så møter vi de igjen og igjen, rett i fleisen da. Du er sanger, du har en fantastisk stemme, men du må gjøre noe mer, altså du har begynt å studere. Mm. Det har jo sammenheng med at de driver på å kommentere hverdagen, kommentere virkeligheten. Så for meg har de studiene vært for det første en veldig fin måte å komme seg vekk fra artistlivet, til tider, komme seg opp på skolen og diskutere antenne 10, eller hva det er, ja, ikke det noe antenne 10, men det der å bevege seg vekk fra det der selvdyrkende, som vi får i store doser, og så skader oss alle som lever sånn, det gjør det. Så det er litt deilig. Du har skrevet neste sangen Svik. Ja. Det er ikke så mange du har skrevet tekster selv da. Nei, nå er jeg jo litt stolt at du nevner det. Ja. Ja. Den første jeg skrev alene da, den, når jeg begynte som ung sint mann i rundt 80-82, så skrev jeg masse tekster, treffende titler som Høgt henger de og Sure er de, og en annen het Perler for svin. Det var i det hele tatt litt hissige tekster, og så gjorde jeg de aldri ferdig skikkelig. Men dette her handler om en som går inn på et forhold som man står hatt i de gangene som du vet i bakhovet at dette her, der ligger noe der, så hvis du tar det frem, så vet du at dette bør du ikke gjøre. Og det er det jo da denne hovedpersonen gjør. Og så ender det jo med at han sårer to stykker. Og det han sviker på en måte ikke lytte til seg selv, eller ikke kjenne seg selv. Oh,
Han glir ut mot en dør. Hans kyss er kaldt. Du får pressa det fram. Hva dette sin med i